Men vi vet att här är en ordentlig stor gröjning. Kanske Hilda vi kunde finna upp, kanske vi innan hur man kan veta att man pånest av. Ja. Ett rapportstrång. Ja. Och så vi kunde kanske läsa spårningar upp, så kunde folk lusta efter och veta hvis de känner sig attrygt. Ja. Och jag hade bara att vi hade läsa dessa spårningar upp, så får folk en ordentlig inblick in i kvart fostertökar kan göra. Ja. Så vi tar en area kvar, ja. Så om du behöver abortera, här snackar vi om att abortera. Har du troplöga vi att släppa av i känslor eller minne som har samband vid att du har tydligt fostertök? Tarvar det atter och atter att minna dig själva av om att glömma eller lägga det atter om det. Vær tu ytler vi, ta akkurst minne til at hun abort. Så som at være om nøyføringer, etla kvinner som vi baten. Etla ta tu erst tja lakne, etla ta tu høyre tøyende om abort. Kjemme fjolter av det etla gjørste øttafull om tanken om å fortelle onkron av din kære om dine fostertøk. Din fostertøk et dulsmal, som heldet det atter fra større inneløyga i 4 år. Ta tu veler at fortelle øren om tøyne abort, vær du ta ivertidsen av størskum kjenslem, så som reie, harme, sorg etla skuldekjensler. Hever du trobult vi at tåsa om fostertøk som politisk mal? Ta det tåsar om hetta hever du trobult vi at heva viring for motsatta sjónar minu, etla gjerst og alt og kjenslig anten fire etla imot. Hever tu eine overlige kjensla av 8-4 at tu, tøyne kære, etla hine bøttene tjatt her, vilje være fire åhappe, etla være drypen. Erst tu køvende, etla alt og opptidsen av at verje tøyne bøtten. Hever du linte til å suttja løyve som åren og etter fostertøk? Hever du brøtt hoksan om du sjølva etter at du hever framt fostertøk? Du egenløykar vi tøyner sjølsfætan åren fostertøk som du miste, men som du ville yngst at finne atter ut tøyne løyve? Ver du lattar i ill etla hotung? Hever tu opplive reconnectors, atter til tøyne fostertøk, så som marre, atterlit, jeg vil si flashbacks, etla iversjoner, hallusioner, som at høyre eit batten gråta. Vera tøyarska i 18 tøyna fostertøk at du hei økta nusle at rustrekka etla høylevaie, anten av lovlijon etla vi avvisung fra lakna. Hever du rønt hatter at døyva kjenslene? Hever du haft självsmordtankar? Teker du våa av te som livshottende? Regner du at skeie der själva? Hever du naka etinger ole? Hever du mist ahoan for at ha omsorgan for deg självare? Legger du oi hvordan du sørst ut? Og etla hever du rønt at gjøre minne bort ut av självare for at omgenga våan vi en forholde, kærløyka og seksualitet. Hever du trobleika vi at finne, oppbytje etla varveite gå skifte vi motsatte kine? Hever du trobleika som heve vi alit og kontroll at gjøre? Gjørst du parster av skeielium og nyabråtende forholdum? Finner du te oi at være ytla vifaren, tog at du ikkje heldur at du hever betre oppa båra? Oi kommer en økt fjærstøv mellom te og tøyne foreldre, etla tøyne syskjen, orsaka av tøyne fostertøke. En kjenslig fjærstøv mellom te og hine, tøy at en fostertøke neka som ødel omgenga at tåsa om. Hever du mist ahua for kjensligere samværa? Hever du økte pøyne vi samløve? Først du fra forholdet til forholdet, orsaka av låere sjølsviring. Hever du mist ahuen for at få bøten? Opplever du tøyarskøy her du erst hotung, erst av vanlige øttafull, erst atterhaldande og talan om avvisa manager i ærenom,
Særlig i tog manaen som sværa til ta manaen til du tog fostertøk. Etla tan dagen til du var sett til å føa. Hever du mist tøyne trygg? Hever du mist frien vi god? Helder du at god framveis elsker deg? Du återfottel iver fyrir gode? Hever du avvist god av kjønnsligem årsøkum, helder enn av skilvisum årsøkum? Om du har opplevd nærkere om man blir nevnt trobeløykon, så det mulig også å få seg her rådgjøvingsene til å komme av Vineyard, vikeskiftet. Og det som øsne til at det ganske øsne kvinner som du kunne ta seg vi, som vi kunne vise av, som du kunne ta seg vi, hvis du har nærkere av oss ned trobeløykene som vi tar nevnt her på enten nå. Jeg heldur vi kunne eisne navne kanskje ikke det hele ustottom. Hvordan kan man hjelpe seg selv? Hvis nå onker lust etter her, og til begynne at okkurs begynne at tendre, så ikke være bensjen. Og så kan man si, men hvordan kan jeg så begynne å hjelpe meg selv? Beint nå, jeg tar ikke for en Rachels Vineyard vikskifte, jeg tar ikke tås i ankeren, men beint nå etter nærker man kan begynne å gjøre. Og det første at vi kjenner, jeg har finnet en fostertøker, og jeg påinnest. Og vi kjenner at leien til fotlegrøying kan teka tøy og orsker. At Gud til alltid nær, men det teker tøy at få greie av tøynem løyve og tøynem kjenslom. Og at vinne av tøy alltid nærværende frestende at gjøre etter for vånløse og iva. Og vi kjenner at det normalt og godt å syrke missen av øynene som en elsker. Just som å syrke missen av øynene av foreldren eller tjonafellere. Teker tøy, så teker det somløs tøy å syrke missen av øynene av portera om battene. Da taler om fostertøyga vil sorgartilgangen ofte avbråten og omgang til tidsen oppatter orsaka av avnoktan eller skuldarkjenslon som blokkerer sorgartilgangene. Du måst vi dyrve løyva sorgartilgangene attergongt. Gåttak tøyna sorg som normala. Helter en neka som skal diljas eller gøymas bort. Asanna at løyingen av tøyna teape vil kamas bortur så først grøyingen tekur seg fram. Og vi kjenner at du ikke einsamøttel eller einsamatler. Ånder har vært gjennom samme erfaringer og regnsler. Tarre regner og fæten av støvene kunne hjelpe til her. De innskje at hjelpe til her. Just som du kanskje får innskje at hjelpe øren etter at du har vært gjennom grøyinger til gongtene. At finne ein etter fostertøker rådgiver etter stuelsbolk ber vel til, hvis man vender seg til, vi har en Rachels Vineyard her i Føroyar av Facebook. Jeg held det var et 18 år, men det Rachels Vineyard Føroyar av Facebook. Og her til dem, man kunne begynne bare her, at føre inn her. Her luncher, her nekker video fra Beie Therese Burke og Bernadette Goulding. Her nekk fra luncher til bøkene her som man kan downloade. Her en ordentlig vakker mynd, faktisk, vi kunne haft det, men vi glemte det. Her en stande mynd, en liten batten, som stender og nørste vi hette av mamma syne som syrja. Og det ordentlig talende. Her nekker mynter. Og så eisne imiske greiner man kan få fatter og lese. Og jeg vet eisne, jeg kjenner til flere kvinner, som åren til kom av Rachels Vineyard, de begynte å leite ut av internett. Det nekk for kvinner som begynner å ut her. Og det er bare å komme inn av en Rachels Vineyard heimesøye til dømes. At man begynner at vi ikke ensomt. Ånden har vært det samme som jeg. Og de sier at det ber til å få grøying. Her, beineveien, føler man at man ikke ensomt. Ja, her myndene. Han simpelthen så vakker. Og det gjørst en unge maver i Slovakia. Og det eiter, Memorial for Unborn Children. Ja, det minninger til avfødbøten. Så det kan bare være bøten som dayfed, og som ta omkring for å finne fosselet, men eisne fostertøker. Og det særlige fostertøker han hever hukse om. Man ser ta sorg og ta mamma, men man ser eisne ta bøten som her til steg. Og faktisk fyrtjever mamma syne.
Så det er en ordentlig vakker mynd. Så her kan man downloada av Rachel's Vineyard Føroyar. Gjort at hun er personlig avbyrd, men vi kjenner øysene at andre øysene var involveret i. Be om god fyrirgjøving for bæget til sjølvan, og for alle andre som ikke løtte opp til denne fostertøke, eller som ikke hjelpte til å slippe undan fostertøken. Og her kunde vi navne, Hilde, faktisk, man sier, det kan ikke det ha gjørst, at 40% av kvinner faktisk har følt seg under press til å få fostertøker. Ja. Og det er ikke løyt. Og jeg kjenner flere som har en sjeik eller en mann som setter press av. Jeg har en søv, og det er så sørgelig, at en papen til abattene, han kørte jentene til sjukerhuset. Og medan han kørte henne, han tog seg i telefonen vis en nødje jenta. Så hjerteles kan det være vi kvarst. Ja. Og det er ofte tog kvinnerne sier, hei, jeg har haft bare noen møvleikere stål, eisne andre møvleikere som ønsken vil ta seg ofte om at adoptere tabattene. Ja. Etter eisne som landstyre, at gjøre andre møvleikere, at en kvinne kan føre til et hus, her, hver hun kan få stol, og hun kan få pengelige stol, og eisne stol til å kjøpe kleie, stol til å lære at anse etter en batten, så hun føler seg ikke ensmått. Så hadde jeg bare haft noen andre møvleikere, så hadde jeg ikke valgt fostertøker. Hadde jeg haft mer oppløsning, hadde jeg ikke valgt fostertøker. Og det sier ikke så løyt. Nei. Så det er ikke bare kvinnerne som stender ved hesten her. Det er akkurat samfunnet som heilt, faktisk. Absolutt. Og halde eisene vidt som en samfunnet, jeg kunne huske om hvordan vi oppholder akkurat unge mennesker. Oppholder vi akkurat unge mennesker at ha arbeid og ha viring for kvinner. Og at ta arbeid for sine gjerrer. Som jeg sier ene for vi akkurat paper, lærer, tykkere, drontsje, eller sønner av være menn. Ja. Ja. Så det er en store ring, som man kan si. Ja. Ja, det du sier til vi, det er også til vi, hvis vi kommer inn, at løytsinde vi er til vi fostertøk og kvinnan, altså at av kvinnan stendt som ikke også med, det avverskar også hennes kjølsvir, ja. Og også det at vi tok om hvordan jeg kvinner være abortere er, også alltså man väljer därför är det och det jag tycker att det är allt lir och i tog som fer fram i det att kvinnan undermäter sig självan och så undermäter hon åter sitt egna kin är det och ta må vi stanna samman inte bara kvinnor men alltså männen har en så stor en löjklod och just ner tog att det är nästan blivit en happingakultur. Ja. Och här som du säger, ja, vi först en kvinna har en förnämelse i sin bok. Hon vill ha det i debatten. Men man är så jävla sårbar akkurat då. Och hvis du har önskan som ständigt vid här, man må vara jävla stark för att klara säga nej, kosta vad det vill, jag vill ha det i debatten. Ett annat vi kunde komma in och ofta folk kallar fostertöker ett lösen upp på nätöker og incest. Men her er nek for kvinner som nu begynner å tale at de har finnet bjør fostertøker til de var blivet nedtidsen eller ut for incest. Og jeg hadde vi skulle eisne ha et herrerødt. Jeg hadde det ofte det vanlige mat er at ja, men hvis onker var fostertøker, så skulle de få en fostertøker, så skulle de få lov. Men her er det sier 40% av kvinner som har valgt fostertøker det är faktiskt angrata i samband vi är very nedtidsen. Och här tar man det här kanningar här. Ta kvinnorna som valt att hålla i battna. De har inte angrata. Och faktiskt de har upplevt gröing. Ja. Och de sa att en kvinna hon säger så läs jag var nedtidsen. Hade var en bröd som just mot mer. Och jag var offra. Men ta valde fostertöker. Så blev det är kvinnor som säger det. Jag blev till en brottskvinna. Ja. Och jag blev en som främde härskap. Och det är flera kvinnor som säger det var ett av er nedtidsen. Hatte här är kommen iver, men min fostertöker är unga kommen iver. Och här är en bok som heter Victims and Victors. Och här är kvinnor som har valt fostertöker och några andra som har inte valt. Och det tar om sin rent. Og eisne det som har utført incest, det som tar viser seg i Amerika, og jeg kan ikke umynde mer til annerledes understed,
at ofte ta en jente bjøa fostertøker at vekkne incest. Så det som hender hon sendt etter til det samme sted. Anke brøytes, åtte at hon ikke finner fostertøker. Så det sier heller ikke en leisen oppå. Så jeg hadde heter eisende nek vi må, og det bare 1% av alle fostertøker faktisk framt vekkne at folk nedtidgen, eller ut for incest. Så, men jeg hadde til realiteten mye har et herrerød eisende. Så jeg slipper ikke frem en et, og bare vi tåre at si at det en annen møvleika. Kanskje vil den kvinnen faktisk ikke få fostertøker. Men beineved som du sier nye gjørt, og man her setter press og man finner vidt svek, en ond menneske, jeg kunne bare si at kanskje det ikke det beste leisen for en kvinne som hever very nedtidgen et året på veien. Jeg har eisende finnet vite, Hilda, dette kunne vi navne, ene før jeg skriver inn en danske forsøye om Rachel's Vineyard, om kvinner som poinest, så fikk jeg vite fra onkel, ja, men de kvinner, de poinest bare, de tåser om hest tingene, annars er det ikke hukse om det. Ja. Og tog en bedre inn at det samme forsøye, skriver jeg en jente, og hun har ikke lyset til diskusjon, hun kommer inn til dagen, og hun sier, jeg fikk en fostertøker måned der, og nå har frittet den, og hun har ikke lyset hva jeg har skrivet, han sier, jeg vet bare, at det ringeste avgjøret jeg har tidligere min liv, og at det var 5 dager satt nå, en unge jente. Og hun sier, Aren, hun har vært 4 fri fostertøker, men nå bare hun hatt det i sin egen kropp. Og det nekve ånder som sier det samme eisene. Så det jeg halte her at vi taket opp på tåse, at det ikke et 4 djeva kvinner hese kjensler. Det faktisk å si at vi at hese kjensler til. Og faktisk, som jeg sier, det kvinner som fer ut av nettet og finner Rachel's Vineyard, så knapt litt endelig en som skyler meg. Det tog vi tåse. Og eisene for et hjelper andre kvinner som kanskje hukse om fostertøker, å slippe frem en onten. At det avgjør som det kommer ankra. Ja, nemlig. Ja, så vi tar to som hjertetøyende personlig arbeid med vi kjenner eisene at det andre som eisene oppe i spillet. Og 4 djever tar sjølv og sjølven. God innskje ikke at du lever i sorg restene av løyvene. Jeg hadde hatt det med å bare understryke. God innskje ikke at du skal leve i sorg restene av løyvene. Og jeg hadde hvis vi hukse hatt det, så må vi dårlig sette en stor spårninger til akkurat mynd av god. Hvis jeg har en mynd, og hatt det tog seg Bernadette nekvom, da hun felt og gjennom nekvar at Gud ville straffe henne. Da hun fikk 2-3 baten, hun felte nå for at Gud hadde hatt batene fra meg, og hver for at batene ble sjuk. Da jeg baten deg, hun felte hatt det Guds straff. Til hun kom fram til en Gud som elsker henne, og vil bære henne grøying og henne frihet. Så kunne man sette en spårning, hva min mynd av Gud, hvis jeg vil halde at det en Gud som vil straffe meg for resten av løyvene. Tøyne synder 4 giftner. Du våre nutje i Kristus. Fektnest og trunne av at du en dag vil være sammen ved batnesøgnem og ormen herrens. Og jeg husker her som jeg husker om min lille syster som en angel. Han akkurat verden angel i min familie, så leit sitter jeg henne. Det nekve kvinner som opplever at søyt baten tja Jesus. Og de opplever, de husker om søyt baten nå som en som ganger i forbøn for timen. Og som en angel kan man sige. Og til her har det her forhold brightest til søyt baten. Så her et god innskje at du skal ikke leve i sorg resten av livet. 24 øron, og så øyne vi kjenner at øyne de handler vi ut fra manglende vitan, økta, etla menneskens lijon sjølsøkne. Og møvelig til at de vite at du har 24 tøymon, og 24 enda tøymon som utførte fostertøkene. Og det er øyne utrolig viktig at vi 24, tog at vi til at vi 24, så setter vi dere selv i frelse. Og vi setter ikke bare andre frelse, men vi setter øyne dere selv i frelse. Det som vi ikke har finnet 24, det tenker så utrolig en plass i dere livet. Og det er noe som har lente til å minne dere av det her alle døgnet. Og 24 så vil vi sette frelse, og det kommer en glede innanfra, som beskrivelig, og vi sier ikke til at vi 24, og så alt glemt, eller vi 24, tog at hata være ikke lykkevel, eller vi 24, så kan man 8 nøy.
det stadigvæk något som vi inte vilja godtaga, men det fyrtjeng för det. Och det är så jävla viktigt att jag vet inte bara säga, ja men så är affärer, så kan man fortsätta. Nej, vi får gröing inifrån, vi får en glädje, och det visar sig att vi har upplevt en ordentlig fyrtjeng, så ger han glädjen till att något är lagt att bak, och ett nytt början, och nämligen att han nytt början kan så vara vid till att ge och kontakta array som ska till, att tåra att vara in och snacka vi ånder och kanske fortälja öron om det som jag har gjort som jag vet ganska väl förtjänst men skammen och skuldkänslan är bort. Nu man kan ta sig för att hjälpa ånder. Och som man säger, Gud han vänder allt till gott för det som älskar han. Och tar nämligen här till händer. Att det som Bernadette nu, hon arbetar fotlet tog. Hon fick fostertöket när hon var 19 år gammal. Och i det, hon får alla städerna i världen. Jag vet att hon har varit till Malta, Korea, hon har varit till Føroyar, hon har varit till Lebanon, her neckflont. Och hon talar att i Irland, nu tar vi till en stor check och en sommar. Hon talar att om fostertöker. Hon ständer upp framför flera 100 000 folk. Hon ständer fram i fjällmilerna och tåser. Det är inte alla som får heta kattel, men Bernadette har finns det. Men så störst är hennes gröjning. Att nu hon är ett talsmaver för alla timmen som påinnast. Och hon är Guds ampo. Vi är leia timmen till gröjning. Så det är fullkomliga vänt att hette. Det som hon upplevde, det som hon gjorde, det som hon har varit i jäkna. Och det här, som du säger Hilda, att man är ordentligt fyrtjäven. Så faktiskt man vill geva våra det som man har upplevt. Jag kunde eisne kanske någon det här att det bara eisne till dem tjun. En per kanske har haft fostertöker, anton Arent har gift eller uthara förhåll. Och det sitter här som en skutch uthara tjuneband. Det kunde komma av Rachels Vineyard som en per. Vi har eisne haft till dömes en mamma och dottern att jag ser. Hvis en mamma har varit en parst av att kalla sin dotter till fostertöker och gav han inte ett väl. Eller kanske en mamma som påinnest hon fick inte halta öjsöjne om abatten eller ababatten. Det kunde eisne komma. Och en mamma och dottern jag ser kunde komma och hade vikskifte. Så det är så imisk kusse det bär till. Men att det ändamål är att ötl kommer till ett bättre steg. Och Jev botten tøyne iver til Guds omsorgen, som navn til heter psykiatrikere. Han sier det første han gjør. Han ber folk for innan kyrkja og later seg botten iver godta. Så vi vil ha bruk for å vite at akkurat botten kommet til et bedre sted. Så Jev botten tøyne iver til Guds omsorgen. Tar himmelske feier og sanne feiren til okken øtlen. Og sannfører at te elske og lukkelig og få gode omsorgen. Te tror eisen etter tøynret leie og lukka. Te sakne te, men te avvise etla fordommer te ikkje. Tøy at te liv og i kærleike og miskunn Kristuser. Rein ikkje at halde ut heimen vi at landje om tøynesorg, halde ut heimen vi at taka lut og tære lukka av himle. Og til sitte her og hesten her mynden etter, hvordan han løy til baten og av mamma søyne. Og det er helt utrolig hvordan nekv kvinner av harsk tåser om hvordan de føler. Og man kan ikke ordentlig sette året på det, men de føler de nemme at de finner fyregivning fra baten søyne. Og de kommer her til at de kunne faktisk si at jeg vet at jeg fikk en dronker. Jeg vet at det er en jente som heia. Og det er helt utrolig alt det. Og jeg har hovedet til å nevne bøtjene til Abby Johnson. Hun akkurat kommet ut nå. Abby Johnson har arbeidet 20 år av en klinikk, abortklinikk i USA. For hun var ibevist om det arbeidet som hun gjør, det var godt. Det var rett, det var frelse som kvinnan åtte har falt til å kunne ta fostertøket. Og så en dag så brøt hun har selv finnet 2 fostertøkker. Ja, hun har selv finnet 2 fostertøkker. Og i 20 år arbeidet hun, og i det hun nå talsmaver for Taimon som för de avfödda barnen. För jag väljer att avfödda barnen. Och Abby vet vad hon snackar om.
og hon vet kvart i Gustaf är fram och hon vet östne av bäg sin egna kropp och vi att leva samman i 20 år haft detta som sitt arbete. Fantastisk bok som östne. Och det är näck som man kan göra, man kan få nätet och downloada sig. Och man kunde sagt faktiskt hon var ordentligt bevisst om att hon hjälpte kvinnor. Absolut. Hon var 100% sikker till hon fann ut av. Och här hade faktiskt att skulle ordentligt för in och söka och läsa om Planned Parenthood. Så fann hon ut av en dag. Hon fremde ikke noe mye fostertøkker. Hon regnde alltid at hjelpe kvinnerna, så de skulle ikke komme til støve. Hon var ordentlig ærlig, og hennes endemål var alltid at hjelpe kvinnerne. At det ikke fikk for nekva fostertøkker. Ja. Men så begynte hon var innkalt til fond, tog at det var noe mye penger ikke kommet inn. Tog at i Amerika fostertøkker faktisk en, som man sier, en industri. Ja. Du kan for 21 minutter få sin fostertøkker, og så var det til kartelhus. Och det är flera saker nu som kommer fram som ser faktiskt här en som heter Gosnell och en annan eisne som visar sig att det är några förfärliga ting som har hänt. Det här inte supervision. Men hon var ordentligt bevisst, men så begynte hon till sätt Planned Parenthood begynte sätta ordentlig press av henne. Så hon var direktör, hon var läraren här att främja mer fostertøkker. Så de ville ha mer pengar. Och hade det hänt något för så begynte hon ordentligt vakna. Och säger man kvart det för näka. Det dreier sig inte om pengar. Det dreier sig om att hjälpa kvinnor. Ja. Men hon sa att nej, här det dreier sig om få pengar. Och ta begynte hon längre vakna. Och så en dag, en läkare kom, han skulle främja en fostertøkker, och han ville alltid ha ultraljud. Så han ville sitta vad han gjorde. Han ville vara säker så han fick allt vi. Och hon var ben kom in till den hade mankla en sjuksyster. Och hon skulle halda i hästen här ultraljud men han gjorde han främde fostertøkker. Så vaknade hon. Ja. Så sa hon bokstavligen eller vad det dreier sig om. Och för att tog av faktiskt vände hon rich. Och Planned Parenthood regnade att sätta henne en ordentlig rinkeljus. Det var rättlig benchen av henne. Men det har ju inte säkert mot henne. Och så hon erfaren fjärret under folk som arbetar vid Planned Parenthood färren fra. Så det är bara ordentligt spännande som Hilda har sagt. Nu ganska det ljövar som att vi snackar nek om Amerika gång för så är det inte tjockon. Och vi tar stretch för nek på det handlar om. Men vi ska minnas till att vi är en little show och 800 fostertøkker nek. Så det vill säga att det är 800 kvinnor. Så vi snackar helst om mångt, men vi snackar om de kvinnor och de män som är sart av fostertøkker, och det är de som vi inte att hjälpa, och det är det här som vi och vånande och att vi kött kunde skriva en förskapbok om vad det vill säga östne att ha fram fostertøkker och vad det vill säga östne att få hjälp för framtida fostertøkker. Det är ibevist om det att vi i framtiden om några år östne vill hitta efter och kan det vill spyrja alltså kan huxa det fyrdikon alltså att det ska inte främja såna fostertøkker. Det är ganska att akkurat förfäder för att fortälja för okon. Och jag vill säga östne för min partiskild alltså att jag hade det ringt att komma fjällmedlarna vi en så sårbar som vi gör i det. Jag hade inte det bara lagt. Det är en pastor av min samfälla och östne alla politiska diskussioner och är en kvinna och en pastor av min systron östne och höjer östne med vi att välja att ha valt i sig själv och kunna bestämma när det ska ha utbyggning, när det ska bestämma i min egna kropp och vi ju dessa tankegången i östne, men I vet bara östne att för uppemötet då ska man ha ordet till och det är inte så nämnt. Och då är skilj i östne att det är nek som här var framtida fostertøkker och innast inne vill inte det slett inte. Och det är det som är viktigt för mig att säga nu. Jag kan säga eisne, jag säger alltid vid folk det säger stor feminist, jag säger en ordentlig feminist. Tog för det mer jag hade nämligen som I nämnde Janne hade det här som är blev ordentligt förstått man tog så jävligt om att kvinnor skulle ha väl och frukt väl. Ja. Men jag också och det I princip med mot fostertøkker, men det inte det att det dreier sig om för mig. Det dreier sig eisne för mer om att hjälpa folk som pånest. Att säga det vad ska
det å le, det som du faller beint nu, og det ber til å få grøying. Ja. Men som en kone, eller en kvinne, det irriterer meg nekt, det gjør meg faktisk ettel, at man tåser om at gjør kvinnerne vel, og så gjør man timen ikke ta møvler, at velge. Ja. Man velger vi at få alle karsen av båren, og det vil si at få vite om hvordan man kan pånes av fostertøkreisene. Man får et vel ved at vite hva det som ganger fyrer seg i en fostertøker. Man får et vel ved at vite hva til reisende møvleker å adaptere. Til reisende møvleker holde ut i batten, og du kan få hjelp. Du kan få penkelig hjelp, og du kan få hjelp til mat, til hus, eller hva det nå er. Du kan få stol til en utbygging. Og jeg råkner vi, hvis hadde hest tingene kommer fram, så er fostertøker blivet nekt minne. Så jeg sier alltid en ordentlig feminist, så jeg vil at kvinnerne kunne være kvinner, og være vyrd som kvinner. Ja. Og at mennene kunne være menn, og være vyrd som menn, og ta arbeid som menn. Så det her eisene det dreier seg om, ja. Ja, absolutt. Kanskje eite tre til det vi kunne hitte, og etter åren, hvordan vi kunne hjelpe øren i samband med fostertøker. Hvis nu jeg har en vin, eller noen som vender seg til min, det noen løytel ting jeg kan gjøre. Det er ganske godt at hitte etter hatt. Ja, det fortjetter det. Hva man kan gjøre. Nu snäppa på er. Ja, her er 5-6 punkter man kan bruke, men jeg hadde det virkelig godt at folk kunne høre det eisene, tror jeg at hvis man stender ut av støvene nå, at man kjenner til onkeren. Eller kanskje en samkom eisene, eller arbeidsplassen, onker kommer og sier at jeg har akkurat å si. Ja. Hvordan kan jeg så ta imot det? Og hvordan kan jeg hjelpe dem? Så hva kan man gjøre? Luste tålen. Til regne at få skil av sine kjensler. At sette år at her sammen vi onkeren hjelper. Råkner vi og lifetimen at endertake seg sjølven, og eisene at take åne opp etter sattene. Vi er oppmerksomme oppa møvlige tetjen, som djupere kjensler, som du kan stjeve ettersvar til sattene. Og hva man skal ikke gjøre. Ikke avbråte etter brøyte åne. Låt deg vite at vi alt gjør mistøk, og at alle religioner lærer av mistøk, synder kunne fyrirgjøvast. God innskjer av fyrirgjøva okkon. Det vi tar tørva at vi genga at hava bruk for fyrirgjøving og velja innskjøna. Og hva du ikke skulle gjøre til ikke fordøma deg for at hava tid til å skøyve avgjør, eller for at hava handla omoralst. At gjøre. Lat deg vite at kjenslet høyre normaler. Ånder hava opplivet det samme og våren grødd. Oppbygg en kjensle av vån at det kunne være grødd og være satt vid god og tar baten som i himmelrøytje. Og det som man skal ikke gjøre. Ikke nok det fire at de verlige hava mist et baten. Ja. Lovtøymen er ytterlig vi ånder. Mynd deg av at dette tekjen opp et djupere svar som ligger under røyene. Stola tøymen til fyrst å komme i samband med begge røyene og pøynene, då dette nøyet åren til kunne slippe røyene og narskast fyrirgjøvingene. Hjelptøymene suttje hese som det finnes at sjølve var uttrykk og rønti å finne skjøtast av ved urstøvene. Det som du ikke skal gjøre, det hjelptøymene ikke å køyre skuldene for fostertøkene iver ånder, men trus de heller ikke til å fyrirgjøve, særlig ikke i begynnelfasene av å gjøre rom for å kunne komme fram ved røyene og øyene. At gjøre. Lov timen at angre valtare. Minne te av at vi øttel lære av okre mistøkken. Kvinner og menn som hever funnet grøying at nå fostertøker ofre våre mer emjuk og kærleiksfull. Sjølvt en negativt erfaring kan brukes til at hjelpe øren. Og det ikke gjøre. Si ikke at de nok bare gjør det til retteste eller beste. Ta hukse være om omstøvene.
Det som du skal gjøre til at stola tøymen til fullt og høylt at gjeva barn sitt iver til Guds kærløyga og omsorgan. Mynd deg av at missertorra fyrebils andaliga seg. Ein dag for at jeg vil sammen ved barnesøynen i himmelrujt. Og ikke gjøre, si ikke at et annet barn allerhelst man får gjøre opp for det miste barnet. Framtidarbøten en sikning og trøst, men kunne ångande gjøre opp for det miste barnet. Vis at du hever omsorgen ved at halda sambandet, og framhaldende vil være ein som luster. Ring opp minst eine fer for at høyre hvordan de hava det. Og det man skal ikke gjøre. Fær ikke fra teimen utan dyklige at ombundre deg og råa teimen til etter og etter at søke seg hjelp og rådgivning fra folket som vite om trobleikerne, som stinker seg opp i samband med fostertøker. Og eit vi kunne se faktisk alle hese her punktum som Hilde og jeg har nevnt nå, om at løyer to av etter fostertøker strong, og sti alene til grøying, og hvordan kunne vi hjelpe ørene i samband med fostertøker, hadde at finne inn av okra heimesøye, Rachel's Vineyard Føroyar av Facebook. Ja. Og til begge av færeskum og av engskum. Ja. Jeg vet ikke hvis vi tar noe mer vi kunne komme vid, eller... Jeg hadde ikke vært nok så voie om, men jeg har en lille yrking som jeg vil si til aller skjønnest. Det her et sted innan og kvinnene, andre mever har vi vitan om. Og et sted best god til vi nåme, og nekker djarvar sjaler vi lekjande i hånden og byande i gjørsten. Så våa ferierna vi henne, de grata vi henne, og rore henne emlige, løye henne atter til sin kjøls. Og det er enda maltjere Rachel's Vineyard, til å hjelpe kvinnen og mannen til å komme atter til sin kjøls. Og som sagt, vi har haft en Rachel's Vineyard her i Føroyar. Ja. Og vi har haft en Rachel's Vineyard nå eisne, tøylige og ta ut år. Ja. Og det som å gjøre, bare sett ikke i samband vi, enten eller Hilde, og eisne fer inn av okra heimesøy inn av Facebook. Og begge Hilde og brenner for satsene, og tid var det måtteachen vi karleika, og vi lustende gjørst. Så ikke halde tikken etter, tog det første sti at tåre at tåse vi omkring. At tåre begynner å takle hese spørninger. Ja. Og jeg kunne eisne kanskje sagt til det at vi halde alle til i ferien som pågnes av fostertøker i okra hjørste. Jeg bier hver eneste dag for alle timen som pågnes av fostertøker i ferien, og jeg vet at Hilde bier eisne for timen. Så tid det langere i okra hjerte og i okra bøn. Ja, takk for det. Og som vi sier, IKTUS takk for at jeg ville takke til opp. Ja, og kaste ljøs av det her. Tøtninger mye. Amen.